faren her da han var guttom. Han kaptein Beatty. Han var lokalkjent. Vi har noen kilometer ned. Ja. Det er jo litt uten dokker. Skal vi se, han sjekket jo flo og fjære. Jeg tror det var... Var det fjæra i... Tempel. Men vi fant noe som skulle dra ut. Laksefiskerne er en egen rase. De er, mange av dem er forferdelig lave. Oh, ja, dem er det? Ja, ja. De vil ha sånne der lodge eller cabin med elva og bare labbe rett ned. Så det, derfor er det ikke så mange fiskere, laksefiskere her. Ja, ja. Frode, han er over 10 år nå. Kan man Frode? Ja. Det begynner å bli litt høy alder på nå. Gamle Solo, han svarte der. Näytätkö olla kalaa, että ne uskoo? Yeah. Eat you. Yeah, maybe. Sommervamp. Okay. Kessä jäävi? Yes, jäävi. Ei yes, jäävi, mutta kessä jäävi. Okei, okei. I know yes, jäävi. Tämä on syödettömä puu, 5 kiloa. Se on jo selvi. Hva vi fikk nå av han i filmen. Han er ikke gitt, sier vi. Det er så gøy det var å få de der som drev å hoppe over. Så så vi sel her ute? Ja. Hva var det jeg så da? Utsikten med på den. Du, så stod den...